Hei sann, jeg heter Eiliv Bjerkerud. Nå står jeg ved min første nye bil I livet. Det en drøm som går I oppfyllelse. Dette en pickup, en Ford Ranger Wildtrak. Jeg har vært med I to reality-konkurranser de siste årene. Farmen og Skal vi danse. Premien på begge to, det var bil. En Kia Sportage og en Renault Zoe. Det var ikke bil jeg var så interessert I. Nå har jeg endelig finnet drømmebilen. Dette en pickup. Anvendelig, firestrek, har alle ting som jeg har ønsket meg. Når jeg skulle velge bil, så var noen ting som var viktigere enn andre. Jeg ønsket meg firestrek, ønsket meg lavserie, ønsket meg trekkraft til å dra henger, ønsket meg plan, og så ønsket meg sånn, muligheten til å ha navigasjon og telefon I bilen. Alle disse tingene har fått I denne bilen, så jeg kjempefornøyd. I februarutgaven av Anlegg og Transport kan du lese mer om Eiliv Bjerkeruds nye bil. I vår pickup-spesial finner du også test av 5 nye pickuper, sammen med mye annet spennende pickup-stoff.